I kveld skal jeg gi deg litt på det som egentlig problemet i Midtøsten. Og da står vi opp, og så skal vi lese fra Matteus evangelium. Matteus evangelium, det 16. kapittel, og fra vers 13. Matteus evangelium, det 16. kapittel, vers 13. Matteus kapittel 16, vers 13. Da Jesus var kommet til traktene ved Cesarea Filippi, spurte han sine disipler: Hvem sier folk at menneskesønnen er? De svarte: noen sier døperen Johannes, andre Elias, andre igjen Jeremia, en av profetene. Han sier til dem: men dere, hvem sier dere at jeg er? Da svarte Simon Peter og sa: du er Messias, den levende Guds sønn. Jesus svarte ham og sa: salig er du, Simon Jonas' sønn, for det er ikke kjøtt og blod som har åpenbart dette for deg, men min far i himmelen. Jeg sier deg at du er Peter, og på denne klippet, ikke på Peter altså, men på den Guds åpenbaring som Peter så hvem Jesus var, og den Guds åpenbaring som er en klippe, vil jeg bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Og jeg vil gi deg nøklene til himlenes rike. Det du binder på jorden skal være bundet i himmelen. Det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Så ber vi Herre om at du vil hjelpe oss til å ha et klart Kristus vitnesbyrd i denne tid. Takk at det var du som en dag fant oss. Det var du som dro oss opp fra gjørmen. Det var du som satte føttene våre på en klippe. Det var du som la en ny sang i vårt indre. Og så takker vi deg, Herre, for du har lagt denne lovsangen og takksigelsen, la den alltid strømme fra dypet av vårt indre. Takk for den enkelte som er kommet inn her på Åbedehus. Velsign du og gi nåde, og jeg ber som din tjener i kveld om visdom og hjelp. Amen. Hvem sier du at menneskesønn er? Og da fikk Jesus det flotteste svaret han kunne få: du er Messias, den levende Guds sønn. Når det gjelder islam, så er det verdens største forførermakt. Og hvordan kan jeg si det? Det er ut ifra hva Koranen selv sier. Og hva sier Koranen? Allah har ingen sønn født av en jente. Og vet du hva det er? Det er ut ifra Johannes sitt brev som sier: den som fornekter sønnen, det er antikristens ånd. Og det er jo slik med jødene i dag at mange ser ikke at Jesus er deres Messias. Det kan jeg skjønne. For det står i Bibelen det. Og jeg kan skjønne det at jødene, mange av de ikke ser at Jesus er deres Messias. Og hvorfor det? Jo, for Romerbrevet 11, vers 7 sier: de er blitt forherdet. Det er det ene. Og når du går til vers 25, så står det: forherdelse er fordelt over Isak inntil hedningens skulder er kommet inn. Og hvis du går til 2. Korinterbrev 3, så kommer man inn på med Moses som måtte legge dekke over ansiktet på Israels barn. Og så står det i vers 14: deres sinn er blitt forherdet. For helt til denne dag blir det samme dekke liggende når de leser den gamle pakt. Og det blir ikke tatt bort. Og så står det: det er bare i Kristus det blir fjernet. Men, sier han i vers 16, når de omvender seg til Herren, de ikke har bort. Og det er noe av det som vi også skal være klar over. Hvorfor ser ikke jødene at Jesus er deres Messias? De ortodokse, de sier at Jesus er en horunge. Og de er veldig krasse på det. Men så har vi rabbiner i dag som har opplevd Jesus. Men der ligger altså et dekke, et forherdelsesdekke over dette folket.
Og så er det bare i Kristus dette trekkes til side. Og så vil jeg si enda en ting. Du skal være klar over at i synagogene, så er det som i den norske kirke, de er tekstrekker. Og alle tekstene som de bruker i synagogen, er kjemisk fri for relevans til Jesus. Dette gjør det vanskelig for dette folket å se ham. Og så er det en annen ting som vi skal legge inn over oss, og det er det. Det er de kristne som har gjort jødene mest vondt opp gjennom historien. Med korsfaretiden, med inkvisisjonen, altså de katolske domstolene, med Hitler-Tyskland, med forfølgelsene, og det er ofte de kristne nasjoner over verden som har vært veldig lei mot jødene. Der ligger et dekke. Men det er Kristus dette dekket blir tatt bort. Og så står det jøder krever tegn, og grekere søker visdom. Hva er det største tegnet for en jøde? Det er når han møter en annen jøde som kan si, jeg har møtt Messias. Det er et veldig tegn for en jøde. Det er den ene siden. Og så skal jeg ta den andre siden, så rister litt i oss. En ting er at jødene ikke ser at Jesus er deres Messias. Nå er det mange som ser det da. Det som jeg synes er mye verre, og nå setter jeg det veldig på spissen, men det er like sånn at du kan skjerpe deg litt. Det som jeg synes er mye verre, det er alle de kristne i Norge som ikke ser at Israel har så rike løfter i Guds ord. At Gud har tatt ut dette folket som sitt eiendomsfolk. Det er mye mer tragisk at storparten av kristenheten i Norge ikke ser dette. Amen. Det er en tragedie. Det er noe vi kaller for predestinasjon. Og dette med preterismen, det åndeliggjør skriftene. Og til og med Johannes' åpenbaring sier preterismen, det må forstås åndelig. Og de mener da at grunntanken for preterismen er at alle profetiene og menighetens tid kun skal få en åndelig oppfyllelse. Og dette sniker seg inn i frikirkeligheten på en så sterk måte at du skjønner de som åndeliggjør profetiene. Det er en form for gnostisisme. For gnostisismen nedtonet Jesu menneskes side og løftet opp hans åndelige side. Og da blir det ikke plass for Israel. Da er det viktig å skjønne at det Gud har tatt om dette folket og dette landet, det står han bak. Og jeg kan si, når det gjelder Israel, så er Israel i dag episenter. Hva er et episenter? Når det blir jordskjelv, så er det alltid noe som bryter ut langt under jorda. Og så sier de episenteret, det er her. Men uansett hva som skjer omkring i verden, om det er Amerika, 11. september 2001, hvem var det som fikk skylda? Det var jødene. Amerika skulle tas fordi de støtter jødene. Bombene som smalt i Moskva tok livet av mange mennesker. Hvem var det som fikk skylda? Jo, det var jødene, fordi de tok palestinernes land. Når bombene smalt i Bali, hvem var det som fikk skylda? Det var jødene, fordi de undertrykker det palestinske folk. Hele tiden, det som skjer omkring i verden, så er det liksom episenteret blir Israel. Det er det som blir skjæringspunktet. Og da vil jeg bare si til deg at hele dette landet skal ha hele verdens oppmerksomhet. Og Gud bruker dette lille landet til å trekke en grense og samle alle folkeslag. Og jeg skjønner ikke at en ting er jo oppegående
kristne mennesker. Og jeg har mange gode venner blant prestene. Og av og til må jeg si til de nede sammen, da står at prestene ble til og med lydige mot troen. Og nå må dere begynne å bli lydige mot den profetiske siden av Guds ord. Det er veldig viktig for dere. Og mange de ser ikke dette med Israel. Og det er jo tragedie. Men Israel er Guds instrument til å ryste nasjonene. Og Gud griper ofte inn i historien på avgjørende måte, men vi ser det ikke. Vet du hvorfor det? Fordi vi ser ikke den profetiske betydning av det som skjer. Men, som det kommer fram i vitnesbyrd i kveld, den største profetiske hendelse gjennom alle tider, hva er det? Det er Jesu fødsel, hans lidelse, hans død og hans oppstandelse. Det er den største profetiske hendelse gjennom alle tider. Og jeg må jo si det er undrende når du leser evangeliene. Tenk på alt det Jesus gjorde av under. Har du tenkt på det? Og de skulle jo trodd når de så alle de tegn og under som Jesus gjorde, så skulle de trodd at folk måtte jo tro. Men hva står det? Noen trodde, mange tvilte. Det er det samme i dag. Ja, Israel i dag feirer 65 år siden staten ble gjenopprettet. Det er jo et under, et levende, at denne staten har eksistert siden den ble gjenopprettet i 65 år. Har 8 store kriger mot seg, har 3-4 intifader, hatt mange trefninger. Midt igjennom alt dette så er denne nasjonen den ledende industrielt, økonomisk, teknisk, vitenskapelig, kulturelt, landbruk, jordbruk. Og så ser ikke folk dette. Det er godt gjort. Og når du leser i Matteus, Markus, Lukas og Johannes, har du lagt merke til hvordan han bruker ordene? For at det skulle bli oppfylt, som er talt av Herren ved profetene. Har du lagt merke til hvordan det går igjen? For at det skulle bli oppfylt, som er talt av Herren ved profetene. Matteus 1, vers 21-23 står det. Matteus 2, vers 14 og 15, 16-18. Møter du for at det skulle bli oppfylt, som er talt av Herren ved profetene. Når Jesus da står i Nasaret, og så leser han tronetalen. Herrens ånd er over meg, for den har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Blinde skal få syn, døve få høre. Han har sendt meg for å forkynne et velbehagelig ord fra Herren. Og så avslutter han med å si, i dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for deres ører. Han sto der som oppfyllelsen. Og hvis du slår opp nå, skal vi lese det inn i natt. Det er på pinsefestens dag. Der justerer Peter folket profetisk. Har du lagt merke til det? I Apostelens gjerninger 2. Peter justerer folket profetisk. Og der i Apostelens gjerninger 2, ifra vers 14, så står Peter fram, og så sier han, lån ørene til mine ord. Og så sier han, vers 7, det skal skje de siste dager, jeg skal utgyte min ånd over alt kjøtt. Og så kommer han inn på vers 18, over mine treller og trellkvinner skal jeg utgyte av min ånd. Og så sier han i vers 19, jeg skal gjøre under på himmelen, og tegn ned på jorden, blod og ild og røkskyer. Og så sier han i vers 20, at solen skal bli forvandlet til mørke, månen til blod, for Herrens dag kommer den store og herlige. Hva var det som Peter gjorde? Han justerte og sa, dette er det som er talt ved profeten Joel. Han stadfestet det som var talt
her har dere oppfyllelsen. Og når du leser gjennom Gamle Testamentet, alt som er sagt om dette folket, hva Gud har gitt løfter, så finner du igjen og igjen, her er oppfyllelsen. Her er det. Og hvis du da går til Esekiel, og det vi leser der fra Esekiel, det er jo rett inn i hva vi opplever i dag. Det kan ikke sies noe mer konkret. For der i Esekiel kapittel 36 så sier han, og du menneskesønn, profeter om Israels fjell. Hva er Israels fjell? Det er Judea, og Jerusalem ligger jo i Judea. Det er oppe i Judea-fjellene. Også Israels fjell, ikke bare Judea, men også Samaria. Så Judea og Samaria, det er hjertet av Israel. Dette er løfteslandet til dette folket. Og så sier han i vers 2, og dette er jo rett inn i hva vi opplever i dag, for de fiendene ropte ha-ha, og dere sa, de evige hauger er blitt vår eiendom. Derfor skal du profetere og si, så sier Herren, Herren, fordi de ødelegger og lengter etter å sluke dere fra alle kanter, så dere kan bli andre folks eiendom, og fordi dere kommer på tunge og lepper og i ondtrykte blant folk. Så sier han, derfor skal du profetere mot Israels fjell og si, hør ordet fra Herren. Og her taler Gud igjen og igjen, og taler hvordan han skal føre retten fram til seier. Han skal hente de fra folkene, han skal stenke rent vann på de, og han skal velsigne de. Og så er det så mange som sier, ja, men jødene må først bli frelst de, og så skal de få landet. Da kjenner du ikke Bibelen. Det er ikke det som står i Guds ord. Hva står det i Guds ord? Først skal de få landet. Og så drar Gud de tilbake i landet. Og der i landet skal han velsigne de, åpenbare seg for de. Og der i landet skal han frelse de. Og det er jo det som skjer i dag. Samuel Aveida, pastor i messiansk menighet i Haifa, fortalte når i påske, så sier han, vi har 13 ungdommer, og 3 av guttene i den ene avdelingen i militæret fikk beskjed av offiseren, når dere kommer tilbake på søndag, de skulle ha et par dager fri, det var sabbat, og de fikk reise hjem, når dere kommer tilbake på søndag, skal jeg samle hele kompaniet, da skal dere fortelle om Jesus Messias, som dere sider har opplevd. En ny tid. Gud blåser livets ånd inn, og det er mye positivt på gang. Og vi kunne ha sagt mye omkring det. Og du skjønner, hvorfor gjør Herren dette? Jo, sier han i vers 22. Hvorfor Gud gjør dette med dette folket? I Esekiel 36, 22. Han sier, ikke for deres skyld, Israels hus, gjør jeg det, men for mitt hellige navns skyld. Han gjør det for sitt hellige navns skyld. Og det er viktig å være klar over. Og derfor er det han vil hellige sitt store navn, som er blitt vanhelliget blant folkene. Det som dere har vanhelliget blant dem. Men Gud skal reise opp dette folket som han gjør nå, og så skal han manifestere seg og vise, jeg er den Gud som sier, jeg sover ikke, og jeg slumrer ikke, Israels vokter. Så du skjønner, det Herren har talt, det står han bak sitt ord med et ja og med et amen. Hvis vi går til Jeremias, og Jeremias 31 er jo en veldig sterk profeti. Og der i Jeremias 31 så understreker han det slik i vers 7. Eller fra vers 8. Se, jeg fører dem fra land i nord. Og hvilket land er det som ligger nord for Israel? Det er Russland, Hviterussland, Ukraina. Og samler dem fra jordens ytterste ende. Og da må du huske på at dette folket skal bli det store misjonsfolket. I dag er det vendt jøder tilbake fra 150 nasjoner. Når dette folket omvender seg til Herren, så blir det det største og beste misjonsfolket og misjonærer for hele verden. For de kan jo alle verdens språk.
Har du tenkt på det? Men Gud har tenkt på det. Derfor har han spredt det opp. Midt i dette han har spredt det, så har de lært seg verdens språk og kjenne verdens kulturer. Og ingen kan komme til å bli så dyktige misjonærer og evangelister som dette folket. Ikke minst i rikets tid. Men så sier han noe som vi bør legge på hjertet. Og det gjelder oss som sitter her oppe i det kalde nord, i vers 10, Jeremias 31. Hør Herrens ord, alle folk. Forkynn det til de fjerne kyster og si, han som spredte Israel skal samle det og vokte det som en hyrde vokter sin hjord. Ser vi det? Du vet, Israel er jo i dag en sekulær stat. Men det er religionen som styrer dette landet. Derfor når det er sabbat, som det er nå i kveld, Shabbat Shalom i kveld, hva skjer da? Da er det en veldig fred over dette landet. Biltrafikken er minimal. Da er de i hjemmene. Og hva gjør de i hjemmene? Da samles de til måltid. Og det er ikke som oss når vi spiser middag, så gjør vi det unna på en halv time, av og til fortere enn det. Men når de kommer sammen på Shabbat Shalom, hva gjør de da? Da sitter de der opp til 4-5 timer med bordet. Da leser de, da ber de, da spiser de, da synger de, og så deler de opplevelser gjennom uken. Da er barna kommet hjem, ektefellen hvis han jobber langt av gårde, kommet hjem. Da er det fest. Og de er nøye med å kunne dele hjertene når de kommer sammen. Dette har vært jødenes styrke gjennom alle tider. Og vi har noe å lære. Og du vet når det er påske, så vasker de av alt som er syret skal ut. Og da er det skikkelig stor rengjøring. Sånn som en del gjør når det er jul her hjemme. Og da må de bytte servise og bestikk, og da er det et annet, for da er det påske. Og når du ser skikkene, hva er det som gjør at dette folk har overlevd? Det er fordi de har holdt fast i skriftene. Og hvis du da tenker på hva jødene har gått igjennom, bare ta for eksempel spanskesyken. Det var jødene som fikk skylda for den. Og vet du hvorfor det? Det var nesten ingen jøder som døde i spanskesyken. Og hvorfor var det ikke det? Nei, de var nøye med det de las i Toraen. Og der las de at det var viktig med hygienen. Det var viktig med håndvasken. Det var viktig med rensligheten. Og derfor berget så godt som nesten alle jødene seg. Og fordi ikke da døde noen jøder i spanskesyken, så gikk det ut et rykte. Det er de som har plantet det. Og så fikk de skylda for det. Den vanskelige økonomiske krisen som nå går over Europa, vet du hvem som får skylda? Det er jødene. Verden må liksom ha en syndebukk. Men Herren har sagt, han sover ikke, og han slumrer ikke, Israels vokter. Dette folket er Guds demonstrasjonsfolk. Og så vet vi at kampen mot dette folket, den står i dag. Det som er problemet i Midtøsten er at det er en åndskamp. Og denne åndskampen, den leser vi om i Åpenbaringsboken. Så hvis du går nå til Åpenbaringsboken 12, så møter vi denne kampen der. Vi møter om hun som fødte en sønn, et guttebarn. Og denne sønnen, dette guttebarnet her, er et bilde på Jesus, som ble bortrykket til Gud og til hans trone. Og så står det da fra vers 13, da dragen sa at den var kastet ned på jorden, forfulgte den kvinnen som hadde født dette guttebarnet. Og hvem er kvinnen et bilde på her? Israels folk. Og så møter du i det siste verset, i vers 17, dragen ble vred på kvinnen og dro av sted for å føre krig mot de andre av henne sitt, mot den som holder Guds bud og har Jesu vitnesbyrd. Hvem er det
det er den frelste skare. Men denne kampen som vi leser der i åpenbaringsboken, den går tilbake til det som vi møter i første Mosebok. Og der i første Mosebok, det 3. kapittel, der møter vi opphavet til denne kampen. Og der i første Mosebok 3, vers 15, så står det: «Jeg vil sette fiendskap», sa Gud. Og hva sa han det til? Han sa det til djevelen. «Jeg skal sette fiendskap mellom deg», sa han til djevelen, «og kvinnens sæd og ett, som er Kristus.» Du, sier han til djevelen, du skal knuse hans hæl. Og der møter du Golgata. Når Jesus skulle henges på forbannelsens tre, hans hellige hender ble naglet fast, hans hellige føtter, da ble Jesu hæl knust. Men så sier Gud til djevelen: kvinnens sæd og kvinnens ett skal knuse ditt hode. Det var det som skjedde på Golgata kors, når Jesus avvæpnet makten og myndighetene, stilte dem åpenlyst til skue. Da ble djevelens hode knust. Og hvis du synes det er mye forvirring i dag i verden, så er det det. Men vet du hva grunnen til at det er så mye uro og forvirring i denne verden? Jo, denne verden blir i dag styrt av et knust hode. Tok du han? Der er løsningen. Og så kunne vi ha gått igjennom og sett på hvordan Gud ga løfter, men den åndskampen som raser, det er den samme som Moses opplevde når de skulle innta landet. Og Josva skulle stride, og Moses skulle stå der oppe på høyden med løftede hender. Som vi leser i 2. Mosebok 17, så står det noe om Moses. Han tok med seg Aaron og Hur. Og når Moses står der oppe på fjellet og løfter hendene, så ble jo Josva og Israels hær, de ble inspirert. Men du klarer ikke å stå sånn så lenge. Og etter en halv times tid så de Moses' hender, det var sunket ned. Og så sank motet. Men da tok Aaron og Hur og plasserte Moses på en klippe, står det. Og hva er denne klippen? Det er Kristus. Et bilde på Kristus. Og så tar Aaron den armen og løfter. Og så tar Hur den hånda og løfter. Og den dagen vant Israel en mektig seier. Og så står det noe der i 2. Mosebok 17, fra vers 16. Herren skal stride mot Amalek fra slekt og til slekt. Den ånd vi opplever i dag som kjemper mot Israel, er Amalek-ånden. Vær klar over det. Ahmadinejad i Iran, som har på sin agenda den første atombomben han har klar, den skal han rette mot Israel. Han har sagt gang etter gang, verden tror jo ikke så mye på han, men han er i stand snart til å gjøre det. Og Israel vet han mener det. Det er den samme ånd som vi kaller for Amalek-ånd. Og det er den samme ånd du møter når du leser Esters bok om denne onde Haman som ville utrydde folket. Men hva er det som er egentlig problemet da i Midtøsten? Problemet er denne veldige åndskampen som raser i dag i Midtøsten, hvor islam har sverget at Israel skal bort. Og det er det de norske politikere, mye av kristenheten, de skjønner ikke det. Men det er en åndskamp. Og dette kan du lese mer om i den røde boka mi, Islam viser ansikt. Der møter du, fordi at araberverden kan godt godta at det er en synagoge. De kan godt godta at det er noen bedehus. Men de kan ikke godta en israelsk stat.
og så sier de noe til den vestlige media og verden, og så tror de det. Og så vet du at det som står i Salme 83, vers 5, det mener de. Kom, la oss utslette dem, så det ikke mer er et folk, slik at ingen lenger minnes Israels navn. Men igjen, Herren våker over sitt ord. Og da vil jeg si til deg, noen av dere har sikkert vært og sett på Svein Tindbergs stykke Abrahams barn. Og han mener det godt. Svein Tindberg er en flott skuespiller. Han hadde Markus evangelium, var strålende. Han hadde litt fra Apostelens gjerninger på en annen oppsett. Det var veldig bra. Nå reiser han rundt med Abrahams barn. Og så mener han at dette er felles røtter, og det har han rett i. For den hele store arabiske, og ikke bare arabisk-muslimske, men hele den muslimske verden, hele verden sier at Abraham er vår stamfar. Det er rett ut fra Ismael. Jødene sier Abraham er vår stamfar. Det er rett ut fra Isak. Og vi kristne sier Abraham er vår åndelige stamfar. Rett ut fra Galaterbrevet som sier så blir det den som har tro velsignet med den troende Abraham. Jeg skal gjøre ditt navn stort, sa Gud. Men så gjør Svein Tindberg noe som er en tragedie. På slutten så tar han Bibelen, så tar han Koranen, og så tar han Toraen, og så klemmer han de til sitt bryst, og så sier han, det er den samme Gud for jøder, muslimer og kristne. Og det er en løgn. For det er det ikke. Hva er muslimenes Gud? Det er en avgud. Og det er viktig at vi er klar over. Det vi har i dag i Norge, det er at de oversetter på tekst-TV Allah, når de roper Allah Akbar, Gud er stor. Allah er muslimenes avgud. Og de kristne har himmelens Gud. Og jødene kaller han for Adonai. Jahve. Og det er her forvirringen i dag er kommet veldig inn. Og det er her åndskampen i dag står når det gjelder islam, som kjemper mot ikke bare jødene, men også de kristne. For muslimene sier det er jødene som har omskrevet Gamle testamentet. Det er de kristne som har omskrevet Nytestamentet. Koranen er de siste åpenbaringene, og det er den som er rett. Og det er en grundig løgn. Til slutt, og vi må gi løsning. Vet du hva jeg er glad for? At Jesus er utrolig glad i araberne. Og nå skal vi lese fra Salme 72. Og denne salmen, den løfter fram og setter ting i perspektiv. Og du kan ta all vranglære på hva lærer de om Jesus. Det er mye som er besnærende i dag. Men skal du plassere ting, så må du si, hva lærer de om Jesus? Og så står det så veldig fint i Salme 72. Og vers 9. Og dette gjelder den arabiske verden. For hans åsyn skal de som bor i ørkenen, hva skal de? De skal bøye kne. Og så står det vers 11, alle konger skal falle ned for ham. Alle hedninger skal tjene ham. Og så understreker han, så lenge, fra vers 17, hans navn blir til evig tid, så lenge solen skinner skal hans navn skyte friske skudd. De skal velsigne seg ved ham. Alle hedninger skal prise ham salig. Og så til slutt fra Salme 83. Og denne salmen beskriver
alle folkene omkring som rådslår med hverandre, kommer inn på Edom og Ismaelittene og Moab og Hagaittene, Gebal, Amon og så videre. Vi må hoppe over alt dette. Og så står det, for du vet, i dag roper ikke bare nede i den arabiske verden, men over hele den muslimske verden så ropes det Allah Akbar. Det betyr Gud, Allah er stor. Og så roper de Allahu Akbar. Det betyr Allah er større enn. Hvem er han større enn? Jødenes Gud og de kristnes Gud. Men når du leser det siste verset i Salme 83, tenk når det skal runge over den arabiske verden, når de bøyer kne for himmelens Gud, så står det, la dem kjenne at du alene, du som har navnet Herren, er den høyeste over all jorden. Og det er noe av det vi fryder og gleder oss over i dag, det er å se at i dag skjer det utrolig mye spennende. Det som skjer i dag i den arabiske verden er jo tragisk, men midt i den lidelsen av opptøyer og fortvilelse, både i Egypt, i Libya, i Tunis, i Syria og så videre, så roper mennesker nå i tusentall Jesus. Og han er redningen. I Iran i dag er det tusener som blir frelst. Og Gud har gitt løfter om det. Sterke løfter. Når du leser Jeremias 49, så står det han skal knuse Elams bue. Det er sterkeste våpen. Og hva er det som er deres sterkeste våpen i dag? Det er atomarsenalet som de er i ferd med å få. Men Gud skal knuse det, og så skal han reise sin trone i Elam. Altså midt i Iran skal Gud reise sin trone, og så skal han vise han er Gud. Og du vet når Israel, forsvarsministeren, sa at det er altså 200 000 raketter som er rettet mot dette landet. Vet du hva jødene, når de står i synagogene, når de ber i hjemmene, leser bønnene, og når de står der ved Vestmuren, så siterer de Jesaja 54, 17, og av og til roper de den ut. Og vet du hva det står? Ingen av de våpen som blir smitt mot deg skal ha fremgang. Det er retten som Herrens utvalgte har fått. Og jødene, de vet hva løftene sier. Og så til slutt, når vi da ser hva som rører seg, og når vi ser hva som er i ferd med å skje, så ber Bibelen oss til, la oss forstå tiden. La oss ikke sove og være likegyldig, men la oss være brennende og tjene Herren med glede. Tegnene forteller hvor vi står hen i dag i endetidsbildet. Det er ikke tid lenger til å sove. Og tenk på det 25 ganger i de 4 evangeliene, så går det igjen det lille ordet våg. Vet du hvorfor det? Vi er så lett for å sovne. Vi er lett for å bli likegyldige. Vi er lett for å bli sløv og passive. Derfor sier han til oss igjen og igjen, våg. Våg og be. Den eneste måten du kan holde deg brennende i ånden på, det er ved å leve i bønn og leve i ordet. Må Gud velsigne deg. Jeg går ikke og venter på døden og graven, selv om jeg er blitt en mann på 60 og er på vei mot 70 på full fart. Så går ikke jeg og venter på døden og graven, men jeg venter på Jesus. Og ved det får jeg ny kraft. Vi hadde noen pinsemissionærer Langstedt sine. Hadde gleden av å være sammen med de for en del år siden. Avrunde med det. Så sier Langstedt sine, de var missionærer ute i Afrika. Så fortalte de hvordan de en mandag hadde bønnemøte. Og dette er jo en god del år siden. Og mens de ba til Gud, så var det en av de innfødte som begynte å be. Og så slo han over på
flytende svensk, og så sier han, ja, Jesus kommer mycket hastigt. Ni måste vara redo. Og det sa han 3 ganger. Og så slo han over på flytende Stavanger-dialekt. Jesus kommer snart, vær rede. Han hadde liksom slengen på det, vær rede. Og så slo han over på engelsk. Jesus is coming soon. Jesus kommer, han kommer snart. Så sier Langslett i det teltmøtet vi hadde, han hadde talt, så sier han, den kvelden gikk vi ut, og så stilte vi oss der under Afrikas stjernehimmel. Og så kikket vi opp, og så måtte vi si, Herre, dette var en hilsen fra deg. Er det i kveld du kommer? Er det om noen måneder til? Så kan jeg si, sa han, du er hjertelig velkommen. Det er rett innstilling. Må Gud velsigne deg til å skjønne tiden. Gi akt på det profetiske ord. Vi ser hva som skjer med Israel. Vi ser hva som skjer i Europa. Vi ser uroen, og vi ser de profetiske varder, de lyser, og de profetiske tegnene tydelige. De forteller oss hvor vi står henne i endetidsbildet. Hva sier Bibelen da? Rett deg opp og løft blikket. For løsningen, den eneste. Som en pilgrim vandrer jeg mot himmelen, og glimter bakom stjernehimmelen. Målet er en krone og en gyllen sky. Målet er en konge i en himmelby. Jeg skal møte Jesus, jeg skal se hans drag. Når jeg selv står iført evighetens drakt, stjerner i min krone vet jeg intet om, men jeg vet at jeg skal se ham i hans helligdom. Kjære, som gikk fra meg, møter jeg igjen i den store skaren der i himmelen. Men det aller største er at han er der, og jeg skal være evig hos ham der. Jeg skal møte Jesus, jeg skal se hans drag. Når jeg selv står iført evighetens drakt, stjerner i min krone vet jeg intet om, men jeg vet at jeg skal se ham i hans helligdom. Snart